Jeg heter Mia. Jeg driver pole-dance-kurs her I Trondheim. Pole-dance går ut på å gjøre akrobatiske og forhåpentligvis pene ting I en stang, en vertikal stang. Det går veldig mye på kjernemuskulatur, men alle musklerne I kroppen får kjørt seg. Jeg har holdt på I 2,5 år som pole-dance-instruktør, så har jeg drevet danset pole-dance av og på I 10 år. Jeg med sønnen min på mor- og barnkurs på pole-dance-kurs I Trondheim. Veldig fint tilbud å ta med barn mens man selv får trent, og barna kan springe rundt og gjøre det de vil. Liker du å være med og trene på stanga? Ja. Hvorfor det da? Det må jeg være ned. Du får rusje ned? Nei. Snur, så fort! Er det at du snurrer bort? Ja.